Takk for det. Spørsmålet som da er flyttet over til handels- og næringsministeren er følgende. Mange kommuner har stor nytte av gamle skuter som en del av tilbudet til elever med utfordringer i skolehverdagen. Skutene er ofte drevet av en venneforening, og mesteparten av arbeidet foregår på dugnad. For å kunne ta passasjerer må skutene i tillegg til årlig besøk av skipskontrollen betale et stort gebyr for fornyelse av sertifikatet. Etter justering i 2007 ble gebyret doblet og har blitt en stor økonomisk belastning. Dette truer elevtilbudet. Vil statsråden gripe inn for å endre gebyret for skuter i slik bruk? Nærings- og handelsministeren Trond Giske. Skipssikkerhetsloven regulerer gebyrer for tjenester som utføres av Sjøfartsdirektoratet. Jeg går ut fra at skutene representanten sikter til er registrert i nord, og det innebærer at Sjøfartsdirektoratet fører kontroll med skipet. Sjøfartsdirektoratets arbeid med en omlegging av gebyrene har vært omtalt i flere stortingsproposisjoner, sist Prop. 1 S 2009-2010, hvor det framgår at en teknisk omlegging av årsgebyret trådte i kraft i 2007. Sjøfartsdirektoratets arbeid mot en bedre kostnadsorientering av årsgebyret og førstegangsgebyret fortsetter. Årsgebyret for Nordskip er et fast årlig gebyr som skal dekke alt arbeid Sjøfartsdirektoratet har i forbindelse med opprettelse og fornyelse av nasjonale og internasjonale sertifikater. Førstegangsgebyret er et engangsgebyr som dekker alt arbeid Sjøfartsdirektoratet utfører i forbindelse med førstegangsutstedelse av bl.a. nasjonale og internasjonale sertifikater. Representanten omtaler en gebyrjustering i 2007. Omleggingen av årsgebyr i 2007 ga totalt sett ingen økning av gebyrinntekter totalt sett, men en viss omfordeling mellom grupper. Formålet var at gebyrene skulle avspille bedre hva ulike grupper av skip faktisk pådrar av arbeid og utgifter for direktoratet. Årsgebyret er ment å gjenspeile direktoratets faktiske utgifter i forbindelse med kontroll og utstedelse av sertifikater. Sertifikatene stadfester at skipet oppfyller det underliggende regelverket, og regelverket er utformet for å opprettholde sikkerheten til sjøs. Gamle skuter er i utgangspunktet underlagt de samme reglene som skip som tilbyr ordinær passasjerbefordring. Følgelig vil Sjøfartsdirektoratets utgifter være like høy. Det følger allerede i dag av forskrift om oppkreving av gebyr til statskassen for besiktelse av sertifikatsutstedelse med videre, at direktoratet etter søknad kan innrømme helt eller delvis fritak for gebyr som utstedes til verneverdige skip og skoleskip som har et myndighetsgodkjent maritimt undervisningsopplegg. Verneverdige skip, det vil si skip som står på Riksantikvarens liste, får fullt gebyrfritak. De tre store seilskutene, Christian Radich, Sørlandet og Statsråd Lehmkuhl, omfattes verken av Riksantikvarens liste over verneverdige skip eller definisjon på skoleskip, men innvilges også fritak etter de samme prinsippene som for verneverdige skip. Representanten Harberg til oppfølging. Ja, opprinnelig var dette spørsmålet stilt til kunnskapsministeren, og det var fordi jeg var opptatt av det tilbudet som mange kommuner benytter seg av, der de har slike skuter. Helt konkret så vet jeg at i min hjemkommune Grimstad på Sørlandet har vi en slik skute som kommunen har hatt stor nytte av. Og utfordringen er at det er hverken verneverdig, i hvert fall ikke enda, men det kan bli det hvis noen tar vare på det i mellomtiden, og det er ikke klassifisert som skoleskip, men det tar da passasjerer og må ha et passasjersertifikat. Sjøfartsdirektoratet bekrefter jo at de minste skutene fikk en betydelig økning. Og sånn som denne skuten fikk 115% økning i gebyret i 2007. Og det truer altså denne driften som i stor grad er en samfunnsdugnad som kommunen er med på. Og det må jo være åpenbart at dette er en uheldig bivirkning og ikke etter intensjonen. For slike skuter vil vi vel skal være i gang. Statsråd Giske. Vi vil absolutt at disse skutene skal være i gang. Jeg kjenner det godt både fra min tid som utdanningsminister og kulturminister. Så har jeg hatt et engasjement og også vært med på betydelige budsjettøkninger til ulike typer både verneverdige og i grenselandet verneverdige skip. Men jeg er veldig usikker på om gebyrstrukturen til Sjøfartsdirektoratet er det rette redskapet for å støtte opp om disse skipene. Altså, en ting er at Sjøfartsdirektoratet viser fleksibilitet og godvilje når det gjelder å frita skip, også, særlig de verneverdige, men også, som de har gjort, skip som er i en gråsone eller grenseland til å være verneverdige. Men det viktigste er jo at de systemene vi har innenfor Utdanningsdepartementets ordninger og Kulturdepartementets ordninger bidrar til å støtte opp under både
utdanningstilbud på disse skipene, men også vern, ivaretakelse, vedlikehold og bruk i en sånn kulturhistorisk sammenheng. Så jeg håper vi kan skille mellom det arbeidet som foregår i Sjøfartsdirektoratet om gebyrstrukturen, og en god sak som representanten tar opp. Representanten Harberg til oppfølging. Ja, jeg vet at statsråden har engasjert seg på mange felt, og det er bra å kjenne dette feltet. Grunnen til at jeg tar opp spørsmålet er at for noen så ramler de åpenbart mellom mange stoler, og det truer driften, og det er vi ikke interessert i. For den skuten som jeg nevnte fra Grimstad, så var det altså en økning til 30 000 i året for å fornye passasjersertifikatet. I tillegg skal en ha årlig skipskontroll, og det betaler en jo for både kontrollen og det som må gjøres. Og det er ikke så forferdelig mye penger, men det betyr mye for disse skutene, og det gir litt motløshet å oppleve dette. Så det som jeg til slutt har lyst til å utfordre statsråden på, det er om han er villig til å se på dette, om det er noen som kommer urimelig ut, at lovverket ikke er etter intensjonen, og at en kanskje kunne endre litt på de som da unntas for full avgift i denne sammenhengen, fordi at dette er en annen bruk, det er innenrikstrafikk, og det er altså brukt også i en samfunnsnyttig tjeneste. Statsråd Giske. President, jeg skal ta med til mine kolleger oppfordringer om å støtte opp under disse skipene, og det er som sagt et arbeid som jeg har støttet i ulike roller. Når det gjelder gebyrstrukturen, så mener jeg at det overordnede målet er å få en effektiv offentlig sektor, og hvor gebyrene reflekterer det faktiske arbeidet. Regjeringen har brukt mye tid på blant annet redusere en del avgifter og gebyr som ikke har vært i overensstemmelse med den faktiske kostnaden. Målet er at skattlegging er skattlegging, og gebyr for faktisk utførte tjenester er gebyr. Og det at disse gebyrene da reflekterer det faktiske arbeidet som Sjøfartsdirektoratet har vært overordnet i gebyromleggingen og skal fortsatt styre det arbeidet som gjenstår. Og så får vi da på andre måter ivareta de kulturpolitiske og de utdanningspolitiske målsetningene. Og jeg er enig med 30 000 ikke er en stor sum, men jeg er helt sikker på at det da går an å finne alternative løsninger som støtter opp under drift av den type skip.